Holy macaroni, og velkommen tilbake til The Manager med episode 22. Og dette blir vår første sesong i Eliteserien fra start. Vi tok over Vålerenga, vi greide å sikre oss å bli i sesongen etter at vi har spilt kvalikkamper mot Åsane i forrige runde. Og nå har vi vært igjennom en liten kjøperunde. Vi har spilt og treningskamper. Så skal vi ta og se litt på hvordan det har gått. Kan ta det kjedelige først. Kalenderen er har bare assistenten min kjørt, men det har vært store, fine seire. Overganger. Der har vi solgt unna en del unge spillere først og fremst. Det er vel Oliver Sigurdsson, som har stikket fra oss ganske billig egentlig, til å være en ung gutt med litt potensial i. Men vi hadde såpass mange sentrale midtbanespillere. Ellers har keeperen vår, Kjetil Haug, forsvinnet til Åsane. Han var jo bare en reservekeeper. Og Niklas Sandberg har vi lånt ut til Ålesund for 200 000 per måned. Så det er en god deal, for han var verdt 2,7 millioner. Så vi får jo nesten inn det samme i løpet av et år, og så kan vi eventuelt sende neste år. Rasmus Martinsen er også en sånn ung gutt som har potensiale. Han låner ut til Sandefjord for 50 000 i måneden. Han var jo ikke verdsatt til mer enn 305. Så han synes jeg vi får gode penger for. Han kan spille litt overalt, så jeg var litt usikker på om jeg skulle selge han. Men nå har vi lånt den ut, men det var uten mulighet til å hente tilbake. Inn. Der har vi raidet litt, men først og fremst så var det den 3 millioner kjøpet som de allerede hadde gjort. Så fant vi Torstein Kvile her fra Elverum. Ser decent ut, har et bra potensiale, kan spille mange posisjoner. Så en spennende spiller. Ikke helt, han har målbevisst på 10, men kanskje vi kan få jobba han opp litt. Og så er det vel det beste kjøpet mitt, 10 000 for Runar Tylden fra Raufoss. Han er god nok til å spille, og han spiller defensivt. Han er bare 17 år. Ser kanongo ut. Vi jobber litt med målbevisstheten hans, han får ut potensialet, men han er allerede inne i laget. Han har spilt U19-EM. Kvalifiseringen der. Så jeg kikket litt på U-laget til Norge. Og så har vi fått inn Philip Brattbakk. Det var en spiller som assistenten min signerte. Synes han mangler litt, og har ikke helt mulighet til å bli noe, så spørs for om han kommer til å synes. Men vi skulle jo ha en spiss, så da var det å raide Stabæk og Haugesund som rykka ned. Der hadde Frank Poli, alle disse spillerne hadde jo klausuler. Poli her fikk vi for 3,75, er verdt 4. Vi fikk 16 millioner å handle for, så vi prøvde å være litt smarte. Så Poli, han er jo ikke et ubeskrevet blad. Og han har vi fått signert. Så har vi signert Luke Cassi. Det gjorde vi også i det at Berg, Patrick Berg, ønsker å dra. Så da har vi en god erstatning her. Og han har vært 4,5, og vi fikk Luke Cassi for 2,2. Så dette er sånn, jeg tenker litt butikk på det her også. Vi hadde egentlig ikke noen god høyresving. Der var Loioni.
Og Bjørlo er jo på venstre. Så nå får jeg Sondre Tronstad inn på høyresiden. Han har vært 7,5 millioner her hos oss. Kan spille ving på høyrekanten der. Så jeg har litt trua på at han kan gjøre det bra. Da får vi Lajoni over. Så da har vi litt å bytte på. Fredrik Knudsen kommer inn i midtforsvaret. Vært 4,5 mil nå. Holder seg alltid tilbake. Han blir vel kanskje ikke så mye bedre, men ser ut som en god midtstopper. Så på topp da, så har vi jo Boli og Castro. Så hadde vi han Haugen. Men da hentet vi Elsebutangen for 255 000 fra Fredrikstad. Han har spennende middels. Han har mye sånn middels stats, så jeg tror at han kan være en god innhopper. Han burde vel hatt, ja, det er 12 på uforutsigbarhet. Når du kommer inn som innhopper, så bør du være litt uforutsigbar. Og han kan også spille høyre. Nei, han kunne ikke spille høyre, kan jeg mente at han kunne. Og så ville Bjørkan også forsvinne. Han ønsket å dra fra venstrebekken. Så da fant vi Martin Ove Roseth, egentlig midtstopper. Men kan spille venstrebekk også. Så har vi full oppbacking. 22 år, han også. Hentet jeg vel, speidet jeg vel på Norge U21-laget. Tror han er tatt ut her. Så da har vi egentlig fått opp laget. Da ser troppen så her ut. Skal vi se. Vi kan kanskje ta det på taktikksiden. Bjørkan. Nå er Martinussen inne her. Det er Roseth, Angel og Haugen er ute. Jeg har på høyre siden her hentet opp en ung gutt, Ivar Eide. Han er fra Bodeglimt Akademiet. Det er så jeg har en ekstra en på siden her. Antagelig så flytter vi Lajoni over, hvis ikke vi leder og sånn, så da kan vi gi han ung gutten litt tid. Og jeg her som har vært litt skadet, så er det sånn, for her skal Tylden spille her. Så er det Aukland på siden der. Så har vi fått tilbake Vestly Heigre, som blir backup for Gunnarsson. Høyre kanten her blir Adolfsen. Adolfsen har vært mye interesse i. Han har jo et veldig bra potensial, bare 18 år. Så jeg tror vi skal begynne å bruke han mer. Han har jo vært ønsket av utenlandske klubber. William 2, Roma, Molde. Så der er det nok noe stort i den kroppen der. Ja, Tylden, Berg, Lajoni, og da har vi jo Kassi som er mulig å putte inn der. Boli og Castro. Så har vi Elsebutangen på benken. Ja, det er grunnen til at det så sånn ut, dette, for det er vel kamp i morgen. Og da har ikke de muligheten til å spille. Turneringer. Vi skal komme midt på tabellen. Vi har bare igjen 2,3 millioner i budsjettet vårt. Skal vi se. Prøver å. Ja, jeg har fått tak i en ung gutt, Fuglesang. Han kan bli backup på høyre der, etter hvert. Så vi får se. Vanskelig å si hva han kan bli til.
Så hadde jeg lyst til å skaffe meg Daniel Better, men de skal ha så sinnssykt mye lønn. tilgjengelig lønnsbudsjett. Jeg har jo veldig mye lønnsbudsjett tilgjengelig. Og så tenkte jeg ta og se på førsesongen her. Vi er rangert på 10. plass, 76% for å, nei, 76 i odds for å vinne. Men vi pleier å overgå den oddsen her litt, så vi bør i hvert fall komme oss i toppen, tenker jeg. Men så noe høyere enn det vi har sagt på midtplassering. Så det er i hvert fall planen. Da skal vi ut mot Tromsø. Tromsø spilte jo ikke så bra i fjor de heller. Så vi har, bør jo ha muligheter til å ta Tromsø. Hvordan kom det siste? Og jeg er automatisk riktig. Ja, jeg har fått skrudda, jeg har fått forhandla lønninger og sånn. Skal vi se. Vi har vel ikke fått forhandla for Lajoni enda. For han var litt misfornøyd med at vi solgte noen unge spillere som tydeligvis hadde bra potensiale. Kontrakt. Ja. Og han har nå 15.000. Han vil ha 19, han. Det er veldig, men jeg pleier å gjøre sånn her. Si at du null er sånn, 3 år, ok. Sånn. Nei. Så det er i hvert fall en signert spiller, så jeg fjerner alle ekstra ting. Jeg kan få grå gratis hvis jeg rykker ned, for da blir jeg antageligvis kicka uansett. Da er vi klare. Lillestrøm tapte. Lillestrøm sparka forresten treneren. Ansatte Petter Ingebrigtsen. Stabæk som ansatte Eirik Bakke og rykka ned likevel, kicka Eirik Bakke. Vi har faktisk små favoritter. 2,50 odds. Adolfsen var litt sliten der. Det var da derfor vi hadde Race inne. Og Tylden. Angel var suspendert. Da er det egentlig han Aukland som er best der, og det er derfor vi hadde Martinussen der. Så vi hadde et best mulig lag inne. Benken ser ganske grei ut. Keeperen Sjåstad. Sjåstad er en ung gutt som får spille på, helst låne ut. Men han har vært i Bodø-Glimt hele veien. Det jeg må passe på, er at jeg ikke selger absolutt alle. Det har jeg ikke tenkt så mye på. Men jeg må ikke selge alle unggutta til Ålesund. Nei, Bodø-Glimt. For hvis jeg kommer til Europa, så vil jeg jo slite. Fordi da må du vel ha et x antall homegrown. Da er vi klare. Det blir spennende å se Boli på topp, altså. Boli, Lajoni fra sin ordentlige side. De spiller veldig snevert, så det kan at vi kan komme rundt på sidene. Jeg så de hadde Ulrik Saltnes òg. Gammel Bodø-Glimt-spiller. Hva
Martinussen, Knudsen. Lang ball opp, Bolier igjennom. Og skyter rett på Kongsand. Lajone legger inn. Aukland til Lajone igjen. Inn igjen. Tar med kanten Knudsen. Ja da, Tronstad, hva gjør du? Og Kosterøy stolpen. Kongsang revder. Start med et fint press. Oi, sann, oi, sann. Englandsbakken. Robstad inn til Saltnes. Åsmundsen skyter Englandsbakken igjennom og bare banker ned nettet. Da får vi kreve litt mer av gutta. Robstad igjen på kanten her. Aukland vinner. Knudsen lang ball opp. Castro jager. Castro kommer foran og senteren. Ja da. Svarer med en gang. Fin ball av Knudsen der. Fint vekta igjennom. Castro akkurat litt raskere enn Robstad. Robstad, han er 11 i aksesjon, 12 i fart. Tronstad på bakre, og der er Lajone. Lajone legger inn. Aukland. Får han ikke ordentlig inn. Berg. Aukland. Tronstad skyter. Kongsvann slår til corner igjen. Oi, sånn. Stokvik. Bjørkan er der og rydder opp. Tronstad tar corneren. Bakre Castro. Von Wittry. Har fått hele laget tilbake vi nå, så det... Tronstad, vinneren. Opp til Castro, taperen. Ray prøver å slå i bakrom. Boli plukker den opp. Vipper den på Castro på bakre. 1-0 ledelse. Altså 2-1 ledelse. Leder med 1. Boli der med 16 på ryggen. Kipper den bare på bakre. Og vi kaster og tar den på første. Da er vi enda. Da er vi allerede oppe i 2-1. Lajone inn igjen. Castro til Tronstad og banker den inn med venstre. Nå har vi begynt å kjøre gamet. Lajone, Berg. Castro slipper den. Tronstad banker den opp i kryss. Da er vi oppe på annen plass. Berg, frispark. Rett i blokka, Lajone ut til Bergen. Drar seg litt inn, det var veldig mye folk der inne. Ray stammer seg til Ronstad, ned på linja, ut, og Boli står og tapper den. Da er det på tiden med litt ros, nå leder vi 4-1. Jeg hopper over. Da... kan det jo hende at vi i andre omgang får mulighet til å bruke litt unge gutter da. Hvis det, vi har såpass bra overtak. Berg skyter rett på Kongsvann. Robstad, han sliter 5-5. Tronstad herjer med gutten. Ok, vi skryter litt, og så gjør vi ikke byttene før sånn 55. Og sånn, det var en pen start på kampen, du. Tromsø kom til de to sjansene i begynnelsen av kampen. Kun tre bytter, og
Eide her var jo veldig sliten da. Men Brede Mo. Neida, tror jeg. Neisann. Jeg vil se Luke Cassie. Han er Økland, hvordan går det med han da? Han er uinteressert. Han er heller Patrick Berg spiller bak der. Jeg tar... Jeg gjør sånn. Kan Tronstad spille defensivt der? Ikke noe press, bare spill. Spill pent og slapp av. Gunnarsson redder. Det er vel mest sjanse for at Bjørlo kanskje kommer inn på for Lajoni. Bare for å hvile han litt også. Luke, Utebolig, og de bør ha bra samspill fra før. Tronstad slår inn. Race til Luke, Kasse slår inn, og der! Han setter en eget mål. Hvem er det som skårer der da? Luke bare snur seg rundt, skyter han knallhardt inn. Og rett i kassa på Erlind Furu. Stokvik skyter utenfor. Skal Bjørlo få komme inn for Castro? Nei, for Lajoni. Og Robstein ender på 4-7. At de ikke bytter den. 5-1. Dette her blir vel, går vel rett opp på top of the league. Top of the league. Top of the league. Han nekter å skifte han Ropstad. Han har fått litt lettere motstander i med Eide. Eide spilte 6-8 han da. Jeg tenkte på å kjøpe Brustad også, for han er jo veldig, veldig rask. Han er 31 år. Men det var jo faktisk speiderne mine som kom med og sa at Boli og Cassie hadde utløpsklausuler. Og da måtte vi jo sjekke Haugesund også. Så det er bra å kunne hente litt kvalitet på billigsalg. Der skårer Bjørlo. Han måtte bare ha en 3-4 forsøk. Men du kan ikke se klausulen, så da prøvde jeg å scoute dem. Uten at det kom fram. Du må scoute dem for at det skal komme fram. Men når du prøver å kjøpe dem, så står det jo der. Så da gikk det jo egentlig ganske greit. Jeg spurte på Boli, så spurte jeg hvor mye de skulle ha for å selge den. Og da sa de bitt litt mer, 3,75. Og så fikk jeg kjøpt for 3,50. For det var klausulen. Boli skårer endelig, ja. Han har skårt hele tiden for meg. Veldig, veldig stor seier. Og i dette oppgjøret her også er det en kanonbra. Da er det... Jeg kommer ikke til å stoppe for køppen og sånn. Det tar vi først når det begynner å bli litt spennende.
Men da det Rosenborg i neste kamp. Så vi ses. Da det kampdag. Og vi skal ut mot Rosenborg. Rosenborg klare favoritter hjemme på Lerkendal. Ingen spesielle skader i noen av laga. Det vil si at Aukland går ned. Vi tar inn Tylden defensiv. Roseth venstrebekken vår der. Tror jeg tar inn Roseth vår. Da har vi to. Da har vi ingen høyre bekk. Adolfsen kommer inn der. Venstre Martinussen, Brede Mo går nok ut av laget. Jose Angel. Kassi sentralt, Bjørlo. Angel defensivt. Ivar Eide høyre kant. Ja. Tror vi kjører en sånn. Det blir spennende å se på han Adolfsen, altså. Som så mange klubber legger langflat etter. Håper kanskje kan dra 20-25 mil for den. Når det så gode klubber. Rosenborg, Engvall. Litt usikker på hvor han kommer ifra. Han har vært litt rundt omkring. Sidibe, det vel stjernespilleren hans, tror jeg signerte nå. 37 millioner. 13 mål forrige sesong. Jens Lundmo, Helland og Seide. Her har han kjøpt inn en ny venstrebekk. Så er det Valsvik, Hovland, Ryerson, Rorsbakk. 18 år, tysk. Vært 7 millioner for 43 000 uka. Fy faen. Hentet fra Nürnberg. Vi får bare fortsette. Det vel slapp. Spillet vårt spill. Vi har bortekamp. Ikke så mye som skjer til å begynne med. Vi har fått trekning i cupen. Vi skal møte Rana. For de av dere som kjenner det laget. Har aldri hørt om. Jeg prøvde å skaffe meg Markus Pedersen faktisk. Men jeg har ikke til salgs for noen penger. Men det var egentlig greit. Han 31. Tronstad slår inn. Adolfsen. Krig litt der. Berg har nå trukket tilbake sin overtransfer request. Så er han klar for å bli her. Boli! Fikk ikke ordentlig avslutning. Så har i hvert fall Berg lagt det fra seg. Jeg tror mener Bjørkan har lagt det fra seg også. Knudsen, Tylden, Aukland, småspiller, prøver å spille gjennom folket til. Ryerson kommer, Bjørkan tar skjæret fint da der. Lajoni drar fremover, drar innover til Castro, drar seg. Adolfsen kaster til Tronstad, snur seg rundt, skyter inn, det Bjørkan, og Bjørkan kriger, får han til Tronstad igjen. Køler han utenfor, dessverre. Lajoni. Kom ikke over, få køler han inn, Rorsbakk fint ute der. Bjørkan til Lajoni,
Inn, og der Castro. Det offside? Det annullert. Det offside, selvfølgelig. Jeg har sett den mange ganger. Lillestrøm ligger under igjen. Hadde jo vært artig for min del, så har åpnet seg en stilling der, og den hentet meg. Kom igjen da. Det fortsatt 0-0. Det muligheter. Bra fremme der. Sidibe lager frispark. Leone og spissa. Her nede på 6-4. Adolfsen, lang ball opp, Boli. Berg fyller opp. Tar med seg Tronstad ned til linja, inn. Leone ut igjen til Bjørkan. Castro, Castro! Lirker ned i hjørnet. Petter, passning fra Patrick Berg. Leone ut til Bjørkan. Til Berg, det jo skikkelig Bodøglønt gutter da. Bjørkan og Berg. Og 1-0. Da det bare å rose litt. Bare ikke få en ræv med en gang nå. Ryerson slår gjennom til Sidibe. Og rett på. Ah, Gunnarsson redder. Litt ros, folk blir også. Ai, ai, ai. Helland køler den rett inn. Fanken. Det Jensen, Boli, Leone drar seg inn. Åh, synes jeg så ut som en banka i mål bare. Helland er jeg i. Åh, fy faen. De skudda til Helland, altså. 8 mil, han er 31 år. Det krever litt mer. Berg føler seg under press. Skal vi se. Leone, du spiller dårlig og litt sliten. Tylden 73. Lurt på om jeg skulle sette inn Lukas i stedet for Patrick Berg. Har vi Boli, kan vi prøve Elsebutangen der da. Har fått inn mye. Ja, han Vergland der har jeg altså sett på. Han har vært 15 millioner. 20 år. Castro over til Elsebutangen. Åh! Ryerson blir jaget der. Haukeland. Adolfsen opp. Kom igjen da. Tylden. Fin passning over til Elsebutangen, han er igjennom. Offside? Eller? Hva om vi gjør sånn? Fire-fire i Sarpsborg Strømsgodset. Vi innmari slitne bakover nå. Adolfsen, Tronstad og corner. Det ble ikke noe på corneren. 40 sekunder igjen. Tylden, Luke,
Prøver å vri spillet folket til. Kommer det en i bakrom her? Og det er heldigvis sikkert offside eller noe sånt. Knudsen, han står foran dommer. Få kønnen til å flytte seg. Dommer! Ser ut som Rosenborg fikk drøyde inn til 1-1. Uavgjort borte mot Rosenborg. Jeg vil si det er akseptabelt. Selv om det er synd at vi havner under på grunn av et frispark. Jeg skal ikke ha det der, jeg skal ha sånn. Her ble det tøft, både bydelslaget og Lillestrøm. Rett etter hverandre. Det gjør at det er Kristiansund som topper. Og så kommer vi etter, det kan Viking kan komme opp der de også. Og bydelslaget kan eventuelt komme opp, ett av dem. Da skal jeg ta og spille en del seriekamper. Tenker jeg å spille en 5 seriekamper. Og så kommer vi tilbake. 1, 2, 3, 4, 5. Kanskje vi ses tilbake til start og Ålesund-kampen, cirka. Vi ses! Tusen takk for at dere ser på. Og husk, legg igjen en like eller kommentar, så kan jeg svare på det. Ha det godt!